Branntrekanten. Brann er en ukontrollert kjemisk prosess. Det er 3 grunnleggende forutsetninger som må ligge til grunn for at denne forbrenningsprosessen skal kunne skje. Vi trenger et brennbart materiale, et stoff som brenner. Vi trenger tilstrekkelig oksygen, og vi trenger høy nok temperatur. Brennbart materiale. Det må finnes noe som brenner. Det vil si et stoff som trevirke eller en gass, eksempelvis propan. Felles for de her 2 eksemplene er at begge 2 reagerer med oksygen med påfølgende utvikling av varme. Vi trenger også tilstrekkelig med oksygen. Ulike stoffer, materialer, vil ha ulike krav til hvor mye oksygen det trenger for å brenne. Temperatur. For at den kjemiske prosessen mellom det brennbare materialet og oksygen skal kunne begynne, kreves det høy nok temperatur. Hvor høy den temperaturen er, avhenger både av hva slags stoff vi snakker om, men også hvor mye oksygen det er. Hva betyr det her for deg? Jo, det er de tingene vi har snakket om nå, som skaper grunnlaget for en del av de tiltakene vi gjør. De fleste plasser så er det vanlig at man stenger dører og vinduer når man evakuerer. Hovedårsaken til det er at du ønsker å begrense brannens tilgang på oksygen. I tillegg, alle slukkemidler vi har, jobber mot temperaturdelen av branntrekanten. Det forsøker å dempe temperaturen. Vatten krever ekstremt mye energi for å koke og fordampe, og tar veldig mye av temperatur i en brann. Skum fungerer på samme måte. Pulver er i all hovedsak temperatur, men driver også og jobber litt med å fortrenge oksygen, rett og slett fordi at pulveret tar veldig mye plass. Og siste med pulver er at det også forsinker den kjemiske prosessen mellom materialet og oksygenet. Pulver jobber faktisk på alle 3 delene av branntrekanten.